Det er noe med at man detter ganske fort inn I hovedpersonen 16 år, og bare rett inn I det der forferdelige hjemmet med disse foreldrene som oppfører seg merkelig. Ikke nødvendigvis sånn, sånn ikke sånn skrekkfull merkelig, men folk, man får jo en sånn uhygge med, følelse med en gang. Hei og velkommen til Sølvbergets podcast. Vi som snarest inne med en ekstra episode fordi at det snart påske, og det står I bibliotekloven paragraf 37 at da må alle I bibliotek anbefale krim. Så det skal vi gjøre. Jeg heter Åsmund Oddnøy og sitter sammen med mine kolleger Nina Bakke og Thomas Robert Gustafsson. Jeg har fått kritikk fra måten jeg uttaler svenske navn på før. Du har ikke noen sånn fond inni der også? Thomas Robert von Gustafsson den andre? Eller nei, nei, nei. Men jeg Robert den femte, tror jeg. Jeg tror at de heter Robert lenge I min slekt. Wow. Ingen som vet hva for. Og din sønn heter ikke Robert? Jo. Han gjør det? Ja, I andre navn. Nei, jeg trodde min pappa skulle bli veldig glad for at jeg opprettholder familietradisjonen. Han bare, ja. Slekten verst, så det heter. Ja. Ok, vi skal selvfølgelig snakke om krim, svensk krim og en italiensk thriller, har jeg hørt at det Men vi begynner I et annet hjørne, nemlig med vinneren av kritikerprisen 2023. Jeg har skjønt at I hvert fall du, Thomas, var enormt begeistret for den. Nina, kan du nikke hvis du var begeistret? Ja, jeg var også enormt begeistret. Du skulle se enda mer begeistret, var det? Enda mer. Okay, så her har vi I enda mye begeistring for Vigdis Hjorts roman Gjentakelsen. Hva var det med denne boka som traff dere så voldsomt? Når vi snakket om oss spille inn dette, så vet jeg ikke om hun hadde vunnet den prisen, eller? Jo, det tror jeg. Ja, det skjedde når vi var I Tromsø. Ja, så det var kort tid siden. Stemmer. Mm. For det føles, nå når vi sitter og snakker, så det føles nesten litt overkill, fordi at den sikkert har blitt snakket mye om, og det jo Vigdis Hjort. Men ja, for min del så føles det viktig å snakke om den, fordi at Vigdis Hjort en av de få forfatterne. Når jeg skrev på Instagram, skrev jeg at en av de beste norske forfatterne, men hun jo en av de beste forfatterne, punktum, synes jeg. Og hun snakker om så tunge og alvorlige ting, men på en sånn veldig lett tilgjengelig måte. Du trenger ikke være en avansert lesere, liksom. Det ikke som å lese Jon Fosse. Dette veldig tilgjengelig, men hun snakker om så en ting som kan ha rammet alle, eller som alle kjenner noen som det har rammet på en måte med... Jeg synes bare hun så, hun gjør alvorlige tema så lett tilgjengelig for absolutt alle, og even avanserede lesere får mye ut av det, på en måte, ja. Ja, den siste jo veldig tung. Mm. Jeg gikk gjennom med, og så om det var noen sånn artige bøker hun har skrevet også, og det det jo. Det jo noen av hennes bøker som litt lettere I tema. Men ja, og så blir man liksom sugt inn I historien med en gang, og så det ganske slitsomt å lese den. Det jo... det jo en veldig tett bok. Den jo veldig liten og kort. Mm. Og så det... Jeg snakket om hvor klaustrofobisk det i denne historien. Mm. Men den ganske almennyldig. Altså, hvis man har familie, som de fleste har, så vil man kanskje kjenne igjen trekk. Når jeg leste den, så sendte jeg meldingen om den til deg. Og det var et av ordene jeg brukte, var det sånn klaustrofobisk. Litt sånn 1984-følelse. Huvudpersonen det hennes mamma som en ekstremt kontrollerende person da. Jeg sammenligner med 1984 fordi at alt blir overvåket og stelt spørsmål til og snudd om, altså snudd rundt og tolker på fel måte. Så hun må snike seg rundt og hun, ja. Ja, hun gjør jo helt vanlige ting. Så ja. Mammaen helt koko på I å overvåke og passe på å si fæle ting. Og, ja. Ja, hvis vi tar litt sånn rammene rundt, hvor gammel denne hovedpersonen, og når foregår boka? Sånn i historisk sammenheng? Hun 15-16. 15-16. Og så det da vel, altså, Vigdis Hjort alder. Ja, 60-70-tallet, noe sånt. Ja, noe sånt. Ja. Slutt. Av 70-tallet kanskje, begynnelsen av 80-tallet, det noe rundt der. Og så det, hun begynner med å snakke om seg selv I nåtid, altså I vår tid, og så minst tilbake på en måte, og det er et veldig bra grep, fordi hun skriver om seg selv, om sin egen forfatterkarriere for eksempel, at hun skriver om at hennes foreldre får mer og mer panikk etter forværet av hennes utgivelser, og det synes jeg var et veldig... interessant måte å se det på, at de ser hvor det beveger seg hen mot at hun gjør seg fri, på en måte. Från det her locket de har lagt på. Og så et av de spørsmålene du har sendt på forhånd jo
hvordan henger boken sammen med hennes tidligere bøker? Jeg liker at du overtar rollen din, bare, ja. Du blir en slags AI som bare tar spørsmål og svarer. Så det, jeg føler at det, du behøver ikke å lese noen ting. Og ja, et annet av dine spørsmål er hvor man skal begynne å lese. Men, jeg bare går ut, jeg skal bare svare på de spørsmålene jeg har sett. Ja, ok, jeg har det da. Så jeg synes at den henger veldig sammen med arv og miljø. Den på en måte kommenterer direkte arv og miljø uten å nevne det, den titelen da. Og er mor død. Ja. Altså, den har jo hele, den er jo en, det er jo en gjentagelse av liv og diktning, ja. Som kommer igjen her i en veldig fortettet utgave. Ja. Det er jo de samme temaene på en måte, men hun selv tar jo opp, og det har jeg ikke tenkt på før nå, for jeg er jo litt kort, at gjentagelsen, den heter jo gjentagelsen til og med, men at den historien, at hun egentlig nærmet seg den i hele sitt forfatterskap, og at foreldrene har merkt det, og hun sier jo at de har lest bøkene, og gitt tilbakemelding om, var det nødvendig, liksom, hele tiden. Og så at de, ja. Men hun har vel ikke hatt, men det er mulig at de har kontakt, sånn, at de sender postkort, jeg vet ikke, hun har vel ikke hatt kontakt med den familien på en stund. Men hun startet jo veldig sånn mildt i en del av de første bøkene, og selv om de nok kanskje har selvbiografiske trekk, så er de jo likevel ikke så dypt pløyende som de siste utgivelsene har vært. Mm. Så det er god grunn til å forstå at familien har bare sittet og tenkt, nå skjer det. Mm. Og nå skjedde det. Men Vigdis Hjorth har jo skrevet i dette terrenget før, som dere sier. Hva er det som gjør at du kan skrive så sammenhengende bøker og likevel begeistre hver gang hun gjør det? Altså at folk ikke sier at, jeg vet du hva, nå dette ligner veldig mye på det vi har lest i mange år allerede. Dette er en gjentakelse. Dette er en gjentakelse, for det er jo kanskje den første kritikken en forfatter kan få fra omgivelsene, at det går litt i samme spor. Og, men gjentakelsen er jo en roman som har fått enormt god kritikk likevel. Kan dere, for folk som ikke har lest Vigdis Hjorth, kan dere si noe om den språklige stilen hennes? Ja, jeg tenker jo at grunnen til at, altså på første spørsmålet, grunnen til at det er en gjentakelse og folk er mer enn veldig fornøyd med det, er jo at det hele tiden er nye, altså det er jo ikke nye synspunkt, for hun forteller jo hele tiden, det er jo alltid en jeg-person som ser dette her, men det er noe om at man detter ganske fort inn i hovedpersonen 16 år, og bare rett inn i det der forferdelige hjemmet med disse foreldrene som oppfører seg merkelig, ikke nødvendigvis sånn ikke sånn skrekkfull merkelig, men folk, man får jo en sånn uhygge følelse med en gang, og så er det jo veldig, det er en veldig sånn fortettet, så jeg husker at jeg måtte ta pause, for jeg ble litt sånn, det går så hurtig, og hun skriver på en sånn spenningsmåte å skrive på, så man bare venter på at nå kommer det et eller annet, og det er kanskje det at hun setter leseren ganske raskt inn i denne bokens perspektiv. Men det har jo vært, tidligere har det vært sånn Vigdis voksen som ser på det, og så har det vært og nå var det plutselig rett inn der. Så nei, det er jo fascinerende at man klarer, eller at hun, det er sikkert derfor hun er så utrolig god, at hun klarer å skrive den samme historien på ny, og det er allikevel noe helt annet. Jeg føler at det med repetisjon er jo bare et problem om man ikke er flink nok som forfattere, mens Vigdis Hjorth er helt enormt flink, og jeg synes at Jon Fosse, som akkurat fikk Nobelprisen, det, hele hans grej er repetisjonen, sant? Så jeg synes at det er ikke en innvending egentlig, fordi at det blir som en helt ny ting. Dette er en helt ny bok, som jeg... Og så er det forskjell på perspektivet Vigdis et eller annet 50 og Vigdis 16. Hun klarer jo at det er helt... man tror veldig på Vigdis 16, eller hva hun heter. Ja. Ja. Og boka som kom året før hette jo 15 år, ja. Og nå kommer gjentakelsen som handler om en 16-åring. Kan vi gjette hva neste bok kommer til å handle om? Men er det føltes jo ikke som samme person helt? Eller? Nei, jeg synes ikke det var den, og jeg ble jo lot meg ikke fascinere av 15 år. Jeg synes det var en sånn... Nina? Et hvileskjær. Jeg synes at den siste lille delen av 15 år gjør hele boken verdt det. Liksom, at den crescendo den slutter med er Vigdis Hjorth
oppe der liksom. Men ja, den tog veldig lang tid på å komme dit liksom. Det er for de som har lest boken ut. Ja. Og Nina, du som en språkkvinne, kan du forklare begrepet hvileskjær for våre unge lyttere, hvor det kommer fra? Nei, jeg vet ikke hvor det kommer fra, men vanligvis i litteratur og andre type kunstneriske ting, så er det jo mens man bare sender ut noe mens man egentlig holder på med noe annet, og man bare har litt sånn pause. Thomas, hånda i været. Ja, nå er det sånn at jeg har to bilder i hodet samtidig av hvileskjær. Det ene er at du er på vei å svømme inn til land, og så finner du et skjær som du kan gå opp på og hvile mens du drukner, eller så er det den rare sporten som bare Norge og Japan og Nederland holder på med, sånn lang skøyting, at du liksom kan skri. Ja, det er det selvfølgelig. Ja, jeg tror det kommer fra skøyteløp. Okay. Ja. Så altså, når skøyteløperne ikke sparket fra alt de hadde, de bare holdt seg i riktig retning før de tok neste ordentlige skjær. Jeg tror det er et skjær kom fra skøyting. Ja. Ok. Selv om din svømme var også litt fin, da, for da har hun bare svømt og sittet på et skjær og bare ja, sendt ut en bok. Dere kjære kyndige der ute får sende oss en melding for å oppklare hvileskjær hvis vi har tatt feil. Hvilken adress er det? podcast@solveberget.no for utdyping av kjær morfologi. Bare helt til slutt da, denne vant kritikerprisen, mens det var Frode Grytten som vant Brageprisen i en lignende kategori for 2023. Dere er jo begge tungt inne i prisbransjen selv, som jurymedlemmer av kanseliet i bibliotekets litteraturpris. Hva har størst prestisje? Brageprisen eller kritikerprisen? Eller er det bibliotekets litteraturpris? Etter hvert så er det nok sikkert det siste, men kritikerprisen er jo, jeg vet ikke hvordan det er for forfatterne, men for folket så mistenker jeg at kanskje Brageprisen, fordi Brageprisen er jo bibliotekarer og litteraturvitere og folk som har stemt inn. Og kritikerprisen er altså kritikerne. Og når jeg gikk gjennom listen over de som hadde vunnet, og kritikerprisen ble startet i 1950 eller noe sånt, så den er jo gammel. Brageprisen er 30 år gammel. Så var det jo kanskje mer folkelige bøker på Brageprislisten, hvis det går inn. I det senere også? Ja, altså Vigdis Hjort er det tredje gang hun vinner kritikerprisen, så hun var som et godt unntak, men det er nok en del vinnere der som kanskje ikke er sånn ti på topp i bokhandler og bibliotek type lister. Så det er mulig at for Vigdis Hjort selv er det kanskje kulest, men det er jo noe med at folket, leserne, er jo mer på Brageprisen. Jeg også føler at Brageprisen er en mer tilstedepris i hverdagen på en måte, og at det er noe som det står om mer. Jeg vet ikke helt om det er sant, men min sterkeste forhold til Brageprisen er at i år nummer to, i bibliotekets litteraturpris, så måtte vi flytte dato for utdeling av bibliotekets litteraturpris, fordi at det hadde satt seg på samme dag som Brageprisen, og vi følte at det var vi som hadde tapt på den tingen. Ja. Ja, dere er jo New Kid on the Block, ja, enn så lenge. Mm. Vi må gå raskt videre til en bok som heter Skygge i snøen, og om den har jeg lest at det er en thriller. Er det en riktig beskrivelse? Nej, jag syns det är en krim. Vad handlar boken om? Ja, jag vill bara säga en sista setning om Vigdis Hjort, så följer jag. Den passar in i det här krimtemat, för den, så som du nämnde lite då, att den är väldigt intens. Den är mer som en thriller nästan, följer jag. Men Skygge i snøen en bok som jag det var, du spør om hur jag fant ut av den, för det är en väldigt känd bok, och det var för att forleggeren som heter Gursli Berg bare nevnte, skrev noe om den, at nu har vi gett ut den här boken, så altså, liksom, läste jag om den, så var det en krim som är satt till Auschwitz, och jag bara, det føltes så crazy att jag måtte bara, jag sände melding till henne och spurt om jag kunde få ett läsexemplar, för att jag tänkte att enten et katastrofe, eller så er det veldig bra, for Gustav Berger ut bra bøker, det er ikke noe sånn, det trengs en kvalitet bak det, liksom. Så jeg bare, hur har hun klart dette? Og så er det bare utrolig bra. På min Instagram har jeg skrevet at det er akkurat som at en av de beste Agatha Christie-bøkene
er satt til å utspille seg i helvete, liksom. For den har det der koselige, gammeldagse og hyggelige folk, samtidig som settingen jo er det verste plassen i verden noensinne, på en måte. Og for de av oss som har vært på besøk i Auschwitz, så ser man, er det veldig lett å se for seg. For det er den der kontradiksjonen mellom hva som har skjedd der og hur fint det er forferdelig i seg selv. Det er vakre gamle hus og vakre gamle trær, og det er motbydelig, ekstra motbydelig at det er så fint på en måte rundt omkring det, sånn. Men ta oss inn i intrigen her da, for i Auschwitz så ble det jo drept tusenvis hver dag. Mm. Hva er det som gjør at en, hvordan kan en legge et drapsmysterium dit, og måte, en krimroman sitt premiss er jo at det har blitt begått et drap, og det drapet har på en måte rokket ved normaliteten, og normaliteten må gjenopprettes ved at vi finner ut hvem som har drept vedkommende. Mens Auschwitz er jo, det høres nesten litt perverst ut å legge et drapsmysterium dit. Altså, ja. Det er fort å trå feil som forfatter, ja, og bli totalt smakløs. Ja, og det var det som lokket meg sånn, at jeg bare, ja. Hur har de klart denne balansegangen? Ja, og hvordan klarer de det? Men du gjør mistøkt å tro at tyskerne som drev Auschwitz mente at alle mennesker var likt, like mye verdt. För det är ju tydligt i den boken omedelbart en av de första sidorna så är det en vakt som begår drap bara sån i förbigående. Så det är drap hela vägen, men det drapet som det gäller här då är en av lägena som jobbar i Auschwitz. Och den som ska lösa det är en vanlig politiman som har blivit politiman för att han vill rätta upp i något i sin fortid på något sätt. Så han är på något en sån traditionell krimhelt med en sina personliga problem och en historia som gjort att han vill hjälpa till liksom. Och så är en setting då att han lever under Hitlerregimen då. Så han blir sent som en ordinär polisefterforskare för att lösa drapet på en av lägena i Auschwitz. Ja, och hvordan klarer en å gjøre type vittneavhør og sånt i et miljø hvor jeg vil tro at normaliteten er forsvunnet for lengst? Altså, ja, men jeg synes også at hun gjør det så bra, fordi at hun påpeker jo også i boken selv, er liksom på en måte selvbevisst på dette, og even noen som bor, de sier velkommen til helvete, sier de til han på en måte, even nazisterne selv vet jo at dette ikke er normalt, sant? Og at han, det är ju inte en överraskning detta säkert att han är ju en sympatisk politiman och ja, det hade varit vanskligt att ha en politiman som också var nazist och att ville läsa den boken, så han här är en sympatisk man då, så du håller med. Vad spurte du om egentligen? Nej, alltså lite av en vanlig krimromans förlopp är ju att du har ett nog så stabilt miljö och så ska du intervjua alla som finns runt där om vad såg ja. Du den dagen och hur var vädret och vad snackade de om och så vidare. Men jag vill tro liksom att i Auschwitz så finns det ju ingen något som liknar på en förnuftig vardag som vi uppfattar det. Sånn, det virker som et univers hvor alt bare flyter i utgangspunktet, og å drive kriminal etterforskning i et sånt miljø virker for meg umulig. Ja, altså det løser de jo gjennom tyskerne på en måte manisk opptatt av rutiner og orden, og alt skal være sånn og sånn og sånn. Så det er jo folk som sitter med byråkrati og samler inn tenner og alt mulig, sånn, helt absurde ting. Sånn at det er det han forliter seg på, men samtidig så er det sånn, han kan inte bruka en jøde som vittne. Och det får han tydlig besked om en gang. Men det här är ju en jøde som sagt detta. Det är ju inte värt någonting. Och det bör inte du ens nevna mer från och med nu. För då kommer du inte ha en karriär längre. Liksom. Så att han får mycket information från fel personer. Och må finna någon annan som kan säga detsamma. Eller finna små spor. Och så är det lite sån Forrest Gump-grej med att vi möter Mengele för exempel. Som är lite sån ja det var inte nödvändigt kanske för han är bara en bifigur, men det är ett väldigt känt namn då, han forskar på tvillingar och sånt, och det är en stor del av intrigen här i boken är den forskning på tvillingar som de, men det är väl forskning i väldigt starka hermetegn det. Ja, de det är väl också det man ska ha ett par hermetegn ut. Ja, det minner ju mer om sånt som onda gutta gör med fluer på något sätt, rycka av ben och sånt. Det är mer det de egentligen gör, sant? Ja. Men forskning i hermetegn då. Mm. Så ja,
jeg tror det som gjorde så inntrykk på meg også at den så fin, selv om den utspiller seg i dette, på en måte. Så, men her har vi det samme med at om en forfatter god nok, så kan man skrive om alt. Men bør den komme med sånn trigger warnings? For jeg, etter at Thomas fortalte om noe av introen i denne boken, så har jeg tenkt, som om ikke Auschwitz og Mengele var nok, så det jo lagt til et par sånn ekstra, ja, for å bare for å få noe av det første som skjer i boken. Ja, noe av det første som skjer i boken at en Gestapo eller SS offiser dreper en baby på togperrongen inn til Auschwitz. Men på en måte, det er litt rart å snakke med deg om krim, fordi du jo krimdronningen her, men du veldig følsom også. Men jeg føler at det som gjør at det blir vondt å lese om barn som har det vondt, at du lær kjenne barnen. Og de barn som du lær kjenne har kanskje ikke det så vondt her, på en måte, om du skjønner. Ja. Så jeg tror at du hadde, jeg tror du hadde likt det. Ja, okay. Ja. Den heter altså Skygge i snøen, og er anbefalt for alle som er interessert i krim og 2. verdenskrig, og med et humanistisk tilsnitt, synes jeg har skjønt det på deg. Ja, altså jeg bryr meg absolutt ikke om 2. verdenskrigen, og jeg leser ikke krim, så for meg så er dette bare helt enkelt en bra bok som er veldig spennende, og i tillegg, det visste jeg ikke om for en etterpå, men forfatteren har en historie, en familiehistorie også, som at hennes oldefar eller bestefar var i Auschwitz. Så det er også en sånn personlig connection der da. Mm. Hun er fra Italia, men bor i Berlin nå. Ja. Så jeg synes bare helt enkelt en veldig bra bok. Nettopp. Og vi skal hjem igjen, så de sier på nyhetene, eller nesten i hvert fall, vi skal til Sverige. Og, vi skal hjem igjen. Hjem igjen. Nina, nylig utnevnt krimdronning på Sølvberget. Vi skal snakke om boka som heter Skred, og da begynner det å rykke i påskemusklene mine. Er det snøskred vi snakker om her, eller er det andre type over metaforiske skred, eller jordskred? Det et jordskred, og så er det lett påskerelatert med at det i året, men det, ja, det et jordskred, og så er det jo mye menneskelig skred, så det jo over, absolutt metaforene bare renner ut der. Og så er det jo i dag, det er jo fascinerende, og jeg jo kjempeglad i svensk krim også, men det jo fascinerende hvor forferdelig det å bo i utkantsverre. For det kjipe folk, og det størselig, og de fattige, og det drepes jo over flatt. Ja. Så det her, jeg nevnte for Thomas i går, at det sikkert ikke noe sånn, noen turistkontor rundt omkring i Sverige må jo være fortvilet over at nok et sted blir brukt som åsted for forferdeligheter og traurigheter, og her er det altså Åre som vel noe sånn. Men unnskyld meg, Åre, ja. Det har jeg jo sett på TV, de har utforbakker der, det er, jeg tenker dette er liksom Sveriges svar på Tyrol, eller litt ja, det er det jo. Der ja. Er det litt sånn glam i skauen. Det er veldig glam i skauen for de som kommer til og er der i ferier og sånn, der er det virkelig som, for det, i denne historien så har man tre grupper av mennesker som man forholder seg til. Man har glam-folket, og så har man den utrolig slitne, middelalderende, oppgitte, livstrøtte journalistkvinnen, Vera, som da bor i over togstasjonen i en forferdelig leilighet. Alt er bare så grått og trist og fullstendig realistisk, er kanskje også viktig å si. Dette er gjenkjennelig. Men ja, altså nå har jeg bare lest, dette er nummer to i denne serien med henne. Dette er nummer to. Og jeg har bare lest, jeg har lest en god del av den første, for grunn av at måten du snakket om den her på, så fikk jeg lyst til å lese den, og jeg du kanskje vet mer om henne enn hva jeg vet, men det er jo også, det er jo litt morsomt også. Ja, altså, det er underholdende også, liksom, at den misæren hun sitter i er jo forferdelig trist, men det er også sånn måten det skrever på, det er liksom igjen med kvalitet av forfattere, at du klarer å ha små detaljer som gjør at det blir... Hun er ikke suttrette. Nei. Hun fremstilles overhovedet ikke som suttrette, men bare livet ble ikke helt det hun hadde tenkt, der hun sitter og skal prøve å finne veldig gøyale historier i utkantsverige, og så er det jo da... Det er ingen glam i dette miljøet hvor hun er. Glammet er rett der borte, og det er derfor det blir jordskred, for de skal stadig bygge ut nye fancy hus og hytter til Stockholmsfolket, som
som i alle små land, så er selvfølgelig så hater man de fra hovedstaden. Det høres ut som dette går rett inn i vinterens store norske snakkes, nemlig den oppsynsmannen av, med Bård Tufte Johansen om nedbyggingen av norsk natur. At det er det de holder på med i Sverige, at de bygger ned utkanten for at folk skal få hytte. Folk skal ha hytte, og den hytten skal de bruke kanskje 9 dager i året. Ja. Mens de som bor der da ikke har noen ting. Og det er jo langt, og hele den der prosessen at de må reise kjempelangt, de må reise til Trondheim for at de skal kjøpe ting og sånt. Og så det er jo ja, nei, det er, man bør ikke bo på landet i Sverige, er vel egentlig kortversjonen. Nei, Norge har jo vært flinke med å opprettholde livsstandard på en måte på landet, mens det har Sverige, det sluttet Sverige med for 30 år siden på en måte. Så det er en av de tingene som de skriver med, at det finnes ikke bensinstasjoner, det finnes ingenting. Och de är bara heldiga som bor relativt nära Åre som kan få tag i något som helst på något sätt. Men alla de, vi snackade lite om det igår också med att de böckerna om svensk natur då, som, det var det perspektivet jag tog, så visste du att nej, det är misärer. Men sånt som löpa ulv och händelser med vann och Karin Smirnoff, ja. Så är det ju utkant misere på en måte, at det er utrolig mye alkoholisme og 95% av svensk krim som har gitt ut de siste 30 årene er jo også fra utkant Sverige. Ja, så det er ingen som drar ut fra Stockholm uten skytevåpen liksom. Du vet at lokalbefolkningen har lyst til å partere deg hvis du bare ser en skog, så vet du at du ligger tynt an. Yep. Jeg er jo fra Göteborg, jeg har jo ikke et forhold til dette egentlig, men de som skriver om det her er jo i mange fall derifrån. Ja, hun er. Ja, og Mikael Niemi også skriver om dette på en måte, og jeg føler at den måten de fremstiller seg selv på er nesten som det her kjente i USA, at du lever nesten på utsiden av samfunnet, og så sier man med et skilt som er på vei ut av året, og står det sånn, her slutter loven, eller noe sånt. At de ser på seg selv som de ikke tilhører samfunnet, på en måte, for det, de er forlatt. Dette jeg synes jeg er interessant, for dette, i Norge så er jo på en måte mye av nasjonalfølelsen vår og identiteten og bildene våre knyttet til fjord og fjell og midnattssol og sjarker i Nord-Norge og i det hele tatt, mens i Sverige så er det bare liksom angst for vilsvin og ulv og bjørn og de lokale som folk får i hodet sitt når de tenker på distriktene sine. Men de lokale sine. På første plass, tenker jeg, og så er det vilsvinene langt ned på listen. Nei, Sveriges nasjonalfølelsen er jo liksom Grand Prix og Spotify, og vi vil snakke om de der andre. Nei, altså, ja, en mye mer sånn urban, teknologisk identitet, og kanskje også mer økonomisk med tanke på IKEA og Hennes Maurits og den gjengen der, mens vi dyrker jo utkantene våre, tross alt. Men unnskyld, det jeg mente med at jeg sendte melding til dem i går, om at det er så mange som elsker svensk natur i svenske bøker, svensk krim, så er det jo ofte at forfatteren kommer fra et sånt sted og skriver om den vakre naturen, sånn som Sarek vi leste i fjor, ja. Ulf Kvensler eller noe sånt, som også handler om hvor fantastisk naturen er, og det føles litt fremmed for meg som svensk, at jeg kommer ikke fra noe sånt der man har lagt så mye vekt ved naturen, mens her er jo naturen veldig til stede, men den er jo veldig skummel, i motsatt til norsk natur, som føles, i Norge så er det en veldig sånn, positiv følelse av naturen, mens her... Ja, for her er det jo en potensiell morder bak et hvert sånn vakkert grantre, eller en nydelig fjell og vann og sånt, og generelt i svensk krim, så trekkes jo folk opp av små skogsdammer som har blitt buttet inn der, og man vet ikke helt hva som skal skje. Det jeg bare skulle si var at jeg leste denne skred i vinterferien, og på vei hjem fra vinterferie så mellomlandet jeg i Stockholm ved siden av flyet som kom fra Åre og da kom det altså det datt ut så mye elegante så, de så dyre ut som ingen andre av alle oss andre som var i den delen av Arlanda det var helt fascinerende så, for jeg tenkte at mens jeg leste boken så tenkte jeg, har hun kanskje overdrevet dette glam-greiene litt mye de var liksom så veldig veldig fancy, men etter å ha sett de, hvor mange det nå enn var som kom ut av det flyet, og så pyntet for å kjøre fly hjem fra ferie, det har jeg jo aldri sett, så det var veldig gøy. Ja. Ok, men vi må bitte litt inn på intrigen her. Det er noen ting som skjer i året, de skal bygge ut hytter og sånt, men så skjer det et drap, går ikke bare ut fra. Hva er det som trigger historien her? Ja, det som skjer er jo at man har savner man har savnet en ung type i godt og vel et år. Han gikk hjem fra en fest, og så ble han borte, og så graves det også plutselig.
så lurer man på hvor ble han av i dette her. Og da har man da journalisten Vera, som trist og traurig, og så har man hans, den bortkomne mannens familie, og så, fordi han har vært borte, og plutselig så det noen i Stockholm av de fancy folkene som finner et armbånd som tilhørte ham. Og da det spørsmålet, hvorfor finner man dette armbåndet midt i Stockholm? For det har jeg jo da grundig forklart at dette langt unna hovedstaden. Ja. Og så nøstes det opp, og dette her, hvor han, hva skjedde? Og som det alltid både i krimbøker og andre ganger, så det jo alltid folk vet, men de bare forteller det ikke. Jeg har et spørsmål som heter, dette snill krim, blodig krim, eller det politisk krim? Nei, det jo i hvert fall, det helt sikkert ikke politisk, og det strengt tatt ikke så veldig blodig heller. Men snill, altså det jo folk, ja det jo ikke helt Agatha Christie, men folk, det jo en del kjipe folk, men det ikke så mye sånn, det ikke så mye øksemord, men det, jeg vet ikke helt. Nei, det ikke sånn Jo Nesbø-tortur-orama? Nei. Nei, det, det det ikke. Det, det definitivt ikke. Og så var det også spørsmålet, du hadde et spørsmål om det var litterær krim. Ja, altså jeg har sett ordet slow crime ja, litt brukt her. Og, ja, og litterær krim er jo et ord som slenger rundt. Forklar hva dette her er. Ja, slow crime. Slow crime. Det bruker man jo på disse her bøkene som har kommet i de siste årene, hvor det er jo intrigen bare går langsomt, man kommer, det ikke sånn action, vi liksom ikke på sånn agent-pang, ting skjer, man siger langsomt inn i historien, og denne siste nok kanskje bittelitt for lang, så den hadde ikke trengt å være så lang, for den litt slow, men litterærkrim tenker jeg et sånt, det synes jeg et fjasebegrep, for det virker som en sånn folk som har lyst til å lese krim, men så de litt for fine, så derfor kaller de det litterærkrim i stedet for, så det tenker jeg et snobbebegrep ja, i utgangspunktet. Herlig, da ja. Har vi av livet litterærkrim som begrep her, i hvert fall Nina, det egentlig noe annet enn et bra plott som i bunn og grunn det vi bryr oss om i en krim? At du skal sitte der og bli litt overrasket og tenke, ja, det burde jeg ha skjønt, når du ser hvem som hadde kjørt kniven i magen på fyren 46 ganger. Det blir litt av det samme som at filmer i dag som veldig populære, så det veldig mye vektlagt ved effekter, sant? Mens min smak på film lavmeldt, og selve fortellingen da. Og jeg føler at med krim det mye av det samme, at spektakulære drap blir akkurat som special effects liksom, CGI da, i filmer, mens det som jeg likte så godt hittil med den her Sara Strömberg, du snakker om Skred, og jeg har snakket om Sly, som samme, i samme serie. Som heter Skygger på norsk. Skygger, ja just det, Skygger og Skred. At man får lære kjenne de menneskene på en sånn veldig tiltalende måte, at du bryr deg om hva som skjer. Og det, for meg det som gjør at krim bra. Så kanskje ikke plott eksakt, men persongalleri og at det en realistisk og spennende handling. Da. Og for min del også det her miljøet som veldig fascinerende. Og så måtte jeg bare sjekke om jeg husker riktig, men året ligger jo. Det føles jo veldig Norrland når man beskriver hur ødse det, men det jo bare halvveis i Sverige. Sånn som når jeg har vært i året, så har vi kjørt, vi har jo ikke fans i Stockholm med det, vi har kjørt bil opp. Og det tar jo uendelig lang tid å kjøre, og du er likevel bare til 50%, så resten oppover enda mer øde på en måte, men den beskrivelsen av ødeheten også veldig tiltalende for å gjøre det på en sånn bra måte. Ja, jeg tenker også at denne i akkurat denne konkrete boken, så det jo da, det som driver boken jo da, hva skjedde med musikeren Jonte, men likevel, på like fot jo da disse beskrivelsen av disse menneskene, og så det drapet kunne for så vidt også vært tatt ut, og så hadde det vært en fin roman om folk som strever, og hvordan folk opererer, og denne naturen. Men med denne historien, denne spenningshistorien som ligger inne, og nei, og det ikke sånn, opplevde jeg at sånn, ja, det var han jeg som hadde stukket kniven i maven, eller hva? Nei, det var ikke sånn, det var litt sånn, det, ja vel. Ja, da hadde jeg vært gjennom alle. Altså for at det inngår i en sånn serie med en sånn svensk tradisjon av på en måte sosialrealistisk krim, sånn Sjøvald-Valø-aktig med på en måte litt diskret samfunnskritikk da, som er ikke inn med skje, men
beskrive forhold, ekte forhold da, liksom. Så for min del så funker det veldig bra på den måten også. Ja, for med disse landsbyboernes kritikk og endeløse misnøye med disse fancy folkene, så får man jo en sånn, dette er utkant Skandinavia, så på sitt verste, beste. Mm. Hva som helst. Mm. Ja. Vi skal holde oss i Sverige, og vi skal over til en som mange har lest i Norge, Johan Theorin, forfatteren med navnet. Det er nesten umulig å holde seg fra å lage ordspill på. Men Bumerker heter boka du har lest, Nina. Og for de av våre lyttere som ikke driver med landbruk eller er i nærheten av landbruk, hva er et bumerke? Et bumerke er strengt tatt ikke bare knyttet til landbruk. Det er... Men man kan også bruke det der. Men et bumerke er rett og slett sånn som man gjorde i gamle dager, og det et bumerke som ble hentet opp til OL, det er jo piktogram som viser folk har vært sitt merke hugget ut i, ofte i tre eller sten. Så det er en figur, logo kan man jo kanskje si, som da viser, i stedet for å skrive et langt navn, så har man tre spisser og en sirkel. Nå er jeg fra Sverige, der vi har adel. Er dette på en måte allmogens adelsmerke, eller sånn heraldikk? Nei, det tror jeg ikke, for denne type bumerker har jo, tror jeg, folk har holdt på med siden steinalderen. Nå kan det hende at den svenske adelen kom da, men... Men jeg mener, om en familie har et spesielt symbol, er det sånn det? Eller hva er... Ja, altså når du er tilbake til landbruk og så stempler på kuene, så er det jo en familie. Okay, ja. Men i denne boken så er det jo sånn at hver person får sitt merke fordi at man skal skille våpene fra hverandre. Så der er det, men det er jo mer en sånn praktisk ting i denne, men sånn historisk så har det nok vært familier. Mm. Ja. Ja, ok. Men ta oss inn i det sentrale spørsmålet her. Hva skjer i bumerker? Ja, her er det en nåtidshistorie som knytter seg opp mot en eldre historie fra 2. verdenskrig. Og du spurte om hvorfor, du hadde et morsomt spørsmål, som hvorfor litterære mordere hadde så god hukommelse. Helt enormt. Ja, og da har jeg en politimannsvåger, så jeg ringte til han og lurte på om han kunne hoste opp noen historier fra 2. verdenskrig. Det kunne han ikke, men søsteren min som har jobb som er knyttet opp mot litt sånt, hun mente at det hadde ikke noe med hukommelse å gjøre, det hadde noe med dårlig tid å gjøre. Hvis man skulle være sikre på å ta liv av folk, nå snakker vi de vanlige ekte folkene, så måtte man ta liv av dem nå, ikke vente til i 60 år. Så hun hadde ment mer det. Ja, for i litteratur så har jo ofte mordere sånn hovedfag i historie, samtidig som de er iskalde mordere. Ja. Det er veldig moderne. Og her også er det jo noen, altså man starter puff inn i historien ved at Tilda, som er politikvinne og enormt gravid, hun kommer inn i et hus hvor de har sett noe lys, og så oppdager de at det ligger to veldig, veldig gamle lik i annen etasje. Og så føder hun da på kjøkkenet, mens de likene ligger oppe og de venter på politiet som skal komme og se hva som skjer. Og her er det, trekkes jo da historier tilbake til 2. verdenskrig. Og det jeg tenkte på en annen ting med disse linkene er jo at på denne måten så klarer jo også forfatteren å få frem historier som man kanskje ikke er så kjent med. Og jeg visste ikke at denne, for det blir da, man går tilbake til historien om at man laget en slags sånn voldgrav på Øland, hvor dette her utspiller seg, som skulle stoppe tyskerne. Så det var masse unge soldater som holdt på, nå tror jeg ikke tyskerne fant Åland. Øland. Øland, unnskyld. Ja. Jeg tror ikke de var der, men det er jo dette ble jo gjort, så man kan fremdeles reise dit og se dette her. Så det er en sånn, og jeg leste intervju med Theorin også, hvor han sa at han hadde en bestefar som hadde vært skipskaptein og hadde masse historier fra krigen, og disse driver han nå også sildrer ut i bøkene sine. Dette er jo bok nummer 6 i denne serien. Så grannonkelen til Tilda er jo da den gamle
sjøkapteinen Gerilof, som stadig litt sånn, han en litt sånn aldrende Sherlock Holmes, han sitter på gamlehjemmet og hjelper til å holde på. Så, ja. Ja, jeg, når jeg leste denne boka, så tenkte jeg på Røstrup av Jo Nesbø, som har blitt kåret til en av de beste norske krimbøkene. Den jo ganske gammel etter hvert. Men den nå har jo røttet tilbake i 2. verdenskrig, og den har en titel på ett ord. Så da tenkte jeg, teorien lik Jo Nesbø. Er det samme type drap og krim de skriver om? Er det liksom blodig og alkoholisert helt, og så videre? Eller er jeg helt på jordet? Er du ikke helt på jordet? Det ikke en alkoholisert og traurig helt. Her har man fra denne gamle skipskapten Gerlof, som var litt mer fremme i de tidligere bøkene, så det da denne grannjesen, og hun jo da ikke alkoholisert. Hun gravid og har familie og sånn, og men sliter med hjerteplager hun også. Sånne hjertesmerteplager. Men det jo langt unna, det jo langt unna, men, altså, måten å skrive på, ja, kanskje litt. Det jo noen sånn, innenfor sånn Scandic Noir-type ting, men jeg vil ikke si at jeg liker, og nei, de drapene ikke så blodige. ja, unnskyld, jeg har en sånn tanke som ikke jeg klarer å bli av med, om ikke jeg sier den. Man kan være både gravid og alkoholisert. Det helt sant. Beklager. Ja, det kunne hun være. Jeg tror det jeg også skal beklage, alle enige om det. Men hun ikke det. Nei. Thomas, du som svensk, vi må få en liten Øland crash course. Gi oss en Twitter-versjon av Øland. Hva er det for en plass i den svenske nasjonen? Det er liksom... Du sa Åland, som er en ø som ligger mellom. Ja, men jeg vil bare gå inn det inngår. Det er en ø som er mellom Sverige og Finland, som tillhör Finland, men de snakker svensk. Og så längre sørover så er det Gotland og Öland, som er de to store øerne som alltid er redde for å bli tatt av Ryssland. Begge to er veldig turistplatser. Ja, begge egentlig. Ja. Og de skiller seg ut fra... Så Gotland har på en måte mer eller mindre et eget språk, som skiller seg fra svensk. Det er mer en dialekt, men mindre en språk. Det som et sted mellom der. Öland er den største øen, og det er veldig vakker natur som skiller seg veldig ut fra resten av Sverige, og egentlig på begge de plassene, det er noe sånn dramatisk og eget. Jeg tror det kalles alvaret, den type natur som de har på Öland, med litt sånn som jæren her, med flatt og dramatisk, samtidig som at det er rolig da, liksom. Ja, jeg ser av Wikipedia at det bor 24 000 mennesker på Øland. Kanskje litt mer der om sommeren når det turister og sånn, men de må jo være enormt redde for drap i disse bøkene, siden det så mye mord som foregår. Ja, ja. Er dette et tema som går igjen, at raten høy? Ikke så veldig, det virker som de hopper litt over, at denne gangen var det den gården hvor noen røk med. Men det jo litt sånn, for jeg måtte se på Google Maps, hvor langt det egentlig til fastlandet? Fordi at de har jo, og det jo en bro, så man kan jo kjøre over, så det jo ikke sånn. Men hele den holdningen i alle disse bøkene jo at de på en øy langt unna storsamfunnet, og hvis det skal komme politi og sykebil, så tar det kjempelang tid. Dette komisk i 2024 å skrive sånne tekster som det, om øyer som ligger i synsavstand fra fastlandet. Ja, for jeg tror du kan se, du må jo kunne se. Ja, det Kalmar vel den nærmeste byen. Over der. Ja. Men de har en sånn vi øyeboere, og ofte det sånn, ja, det jeg fra byen. Men hallå, det har vi jo på byøyene i Stavanger, som tar 5 minutter med båt, eller ro over på 10 minutter, ja. Så er det likevel øyeboere. Så ja. Det er noen egen kultur, tror jeg, som bare finnes uansett, ja, men at det skal ta så lang tid. Men han dukker opp en politimann, eller han har vært innomfør en ung politimann, og da har jo de lokale jo litt skeptiske, fordi at de har hørt at han fra Kalmar, som de da ser over høvedsynene. Men han er ikke en av dem allikevel. Jeg føler at den der tingen med den store killet, det jo også noe som foregår i studentbyer, for eksempel. Sant? Når du har en fastboende gjeng, og så har du at det blir invaderat. Det kan du jo også si, min morfar bodde i Strømstad,
Og der också är sånt där blir invaderat normen, sant? Och det selv om alla ser lika ut så är det ett stort skille som är mellan de du ser på vintern och de du bara ser på sommaren. Och det tror jag är en av de tingen och också den husker du den där serien Midsummer Murders på BBC eller vad det nu är för någonting. Ja. Som också mordraten översteg publikum eller alltså ja, befolkningen. Detta är en sån trope innanför krim att att alla är drapslystna på landet. Ja ja. Men så har du også den delen av at han skipsføreren, den gamle Gerlof, han kjenner jo alle. Så det at det 24.000 jo også fascinerende, fordi at hver gang hun, Granesen, lurer på noe, så kan hun spørre han, så har han oversikten over familiene. Så på, det, men det har man kanskje hvis det 20. Ja. For oss som kommer fra småbyer, så har man jo egentlig det. Ja. Jeg blir alltid imponert når jeg ser den tv-serien Shetland, for der bor det jo liksom ingen. Men likevel så klarer de dra mysteriene utover 8-9 episoder, og det mange og mistenkte. Og 6 sesonger og 11 bøker, ja. Ja, ja. Og som biljakt på en, på en vei som har plass til en halv bil. Men fordelen med å ha biljakt der, for jeg har nemlig vært på motorsykkelferie der i min ungdom, og der, det er jo at man møter jo ingen. Så du kan jo kjøre, du kan ha kjempegale biljakter og alt mulig, for det kommer jo ingen mot deg, og kanskje ingen kommer du kjøre på den veien i løpet av den dagen uansett. Mm. Jeg føler denne episoden må ha sånn trigger warning. Vi har nå snakket med latter i stemmen om alkohol og graviditet, og om råkjøring på Shetland. Og Auschwitz. Og, nei, der klarte dere å holde dere fint innenfor. Okay. Men kommer du til å lese flere bøker av Johan Theorin, Nina? Ja, jeg liker så godt hele den, både den naturbeskrivelsen, og så er jeg litt overrasket, for jeg så at det stod at de hadde masse sommerturister, for jeg har en sånn følelse gjennom alle disse bøkene at det regner hele tiden. Det det et eller annet sånn tåkete regn, vind, og det gjenspeiler disse karakterene som også strever litt, men de strever ikke sånn som Harry Hole, men det noe med de menneskeskildringene og de karakterene som jeg synes fascinerende. Og historien jo også spennende. Nå lærte jeg da også noe nytt om disse gravene som de holdt på med. Så ja, nei, ja. Jeg kommer til å glede meg til nummer 7. Hvis du måtte valgt enten dra på ferie til Åre eller til Øland etter å ha lest Skred og Bumerker, hvor ville du valgt? Jeg tror jeg ville reise til Øland. Der er det mer, ja, det virker så stress å være på i år og være, ha et sånt, jeg har ikke den glemfaktoren som trengs for å være der. Et argument for Åre, jeg har vært begge steder, jeg har også vil dra til Øland, men et argument for å dra til Åre er en ting som jeg oppdaget, og det er at rike folk liker ting gratis. Så om du drar til sted der rike folk drar, så er det plutselig gratis å leie ski, for eksempel. Eller de vil gjerne betale for selve, de vil betale en pakkepris, og sen vil de at ingen skal snakke om penger lenger etterpå. Så det har skjedd meg noen ganger på skiferier i Norge, når du drar til sted der mye rike folk drar, så plutselig så blir det billig, fordi vi var jo på en sånn foretakshytta, så vi hadde ikke betalt for å være der. Da var det sånn, ja, oi, det var gratis, og det var gratis. Så det kan være at det er økonomisk forsvaret om du selv om man skiller seg ut, men da ikke se så rik ut. Ja, bare ha noe hvitt og blankt på deg, så passer vi sikkert inn. Da har vi også gitt et forbrukertips til dere som skal ut og stå i kø i påsken. Dra dit de rike er, så er det masse gratis greier. Du må bo i husbil da, eller noe sånt. Ja. Ja, ja. Telt. Ja, telt. Bo i telt på de mest snobbete stedene i Norge, så kan dere leie gratis ski, hilsen Thomas Gustafsson. Nina og Thomas, takk for at dere kom, og god påske til dere som hører på. Les krim, les andre bøker, og send oss gjerne dine meninger om det du har lest til podcast@solberget.no. Takk for oss. Ha det. Ha det, god påske.